President, jeg har følgende spørsmål til finansministeren. Skattlegging av valutasikringsavtaler er endret med virkning fra 1.1.2010. De gamle reglene hadde tilfeldige og utilsiktede skattevirkninger for rederiene. De nye regler gjelder imidlertid ikke kontrakter som løper og som er sikret tidligere. Dette medfører at byggeoppdrag for norske rederier ved norske verft som ferdigstilles i de nærmeste årene kan få en tilfeldig skatteregning på opp til 60 millioner kroner i enkelttilfelle. Vil statsråden foreta seg noe for å hindre en slik ekstraregning ved norske rederiers bygging i Norge? Finansminister Sigbjørn Johnsen. President, det er riktig som representanten Flåtten sier, at i forbindelse med statsbudsjettet for 2010 så ble reglene om skattlegging av valutasikringsavtaler innenfor rederiskatteordningen endret, slik at gevinst og tap skal fordeles forholdsmessig mellom finanskapitalen og realkapitalen i selskapene. Skatteplikten eller fradragsretten skal bare gjelde den delen som detter på finanskapitalen. En hovedbegrunnelse for endringen var å legge til rette for at norske rederier kan inngå byggekontrakter med bl.a. norske verft ved å øke tøyeligheten med hensyn til å sikre seg mot valutasvingninger. Denne begrunnelsen gjorde seg ikke gjeldende for byggekontrakter og valutasikringsavtaler som alt var inngått. Derfor så fikk endringen ikke virkning for tidligere inngåtte avtaler per 1. januar 2010. Valutasikringsavtaler som eksisterte før endringen er inngått under forutsetning av full beskatning av eventuell gevinst etter de tidligere reglene. Og det foreligger etter mitt syn, ingen næringspolitiske grunner eller rimelighetsgrunner til å lempe på beskatningen av gevinst på slike avtaler. For selskaper som har tap på valutasikringsavtaler ville ikrafttredelse for allerede inngåtte avtaler betyr en innstramming sammenlignet med forutsetningene ved inngåelsen av avtalen. Så jeg ser på bakgrunn av dette ikke noe behov for å foreslå endringer i de regler om beskatning av valutasikringsavtaler som ble vedtatt i fjor høst. Representanten Flåtten. President, jeg takker for svaret, selv om det ikke var positivt. Det er jo vanlig høflighet i denne sal. Jeg må si jeg deler kanskje finansministerens syn når han snakker om at det er vanskelig å finne næringspolitiske begrunnelser. Han snakker kanskje da mer om finanspolitiske. Jeg ser det ut fra det skattetekniske. Men på den annen side så er det jo slik at i de vanskelighetene som norsk verftsindustri har, så vil det jo være sånn at man ofte skyver på kontrakter. Det har med verftenes situasjon å gjøre, det har med redernes situasjon å gjøre, og dermed så får man jo denne belastningen i den perioden som man ellers ville kommet inn under det nye regimet. Så der jeg er uenig med finansministeren er jo når han begynner å snakke om rimelighetsbetraktninger. Fordi at det synes jeg kanskje det kunne ligge an til at man skulle tatt en ny runde og sett på hvordan det arter seg der hvor man forlenger tidene. Finansminister. Ærede president, det er jo slik i spørretimen som ellers i livet at det går litt opp og litt ned, så det kan jo hende at det kommer både positive og negative svar, så jeg skal prøve å bidra til den balansen fremover. Når det gjelder spørsmålet, så er det klart at det er jo vanskelig alltid når du går over fra en ordning til en annen. Altså, så må det settes en skjæringsdato, og det er alltid vanskelig på en måte å vurdere om en da skal ha overgangsordninger som gjør at skjæringsdatoen på en måte forskyves i anførselstegn. Jeg tror at noe av hovedpoenget med denne endringen var jo å øke, som jeg sa i mitt svar, øke tøyeligheten ved at verft plasserer ordres i Norge, og da den tøyeligheten i forhold til valutasikring. Så vi har en god ordning fremover, og som jeg også påpekte i mitt svar, så betyr det om en da skulle ha gitt en slags overgangsordning, så måtte nå ha rammet de som hadde tap. Så det er en vanskelig avveining, så jeg tror at det beste er at en nå holder fast ved det som Stortinget har vedtatt. Representanten Flåtten til etterfølge. President, jeg forstår at oppturene fra Stortingets spørretime ikke da gjelder denne spørrer i dag, men at det er noe som kanskje kan skje senere, og det er jo for så vidt interessant. Men jeg tror allikevel at begrunnelsen for hvorfor man endret dette i budsjettet er, så vidt jeg husker fra formuleringene den gang, at dette
hadde både tilfeldige og utilsiktede virkninger. Og hvis det var begrunnelsen, så var jo det mer en rimelighetsbegrunnelse enn en teknisk skjæringsdato for når et nytt skatteregime skulle settes i kraft. Og det er på den bakgrunn jeg ber om at finansministeren tar det med seg tilbake og kanskje tenker over det når han får, om ikke en ledig stund, så i hvert fall anledning til det. Finansminister. President, jeg kan jo ikke love noe til godelapp mer generelt, men jeg merket meg det som representanten Flåtten sa i starten på den siste merknaden. Jeg har bare lyst til å understreke følgende, og det er at jeg tror nesten ikke det er riktig å betegne skatten på denne gevinsten som en ekstraregning eller en tilfeldig skatteregning. For det var jo slik at de tidligere valutasikringsavtalen ble jo inngått under klare regler om at gevinst ville føre til full skatteplikt, og tap lede til full fradragsrett. Det forholdet at det så viser seg at det kan oppstå enkelte store gevinster etter de tidligere avtalene, er etter mitt syn ingen god begrunnelse for å endre skatteregler med virkning overfor de avtalene, og det er for så vidt det hensyn som ligger bak hovedsvaret jeg ga, ærede president.